den store seilen. Du hører på Radioresepsjonen. Spesial på P3. Hjertelig velkommen til Radioresepsjonen denne forhåpentligvis nydelige mandagen i påskeuken. Vi har selvfølgelig tatt en velfortjent påskeferie, men det betyr jo ikke at Radioresepsjonen legges ned av den grunn. Eller hva, gutter? Nei, det er for all del ikke. Nei. Men vi har da i denne anledningen, ja, i og med at vi har stukket på ferie, så har vi samlet en del på en måte poster og spalter og sketsjer og så videre i et knippe. Ja. Stykket opp med noen plater innimellom. Ja, og det blir nesten en fullverdig Radioresepsjonssending, det. Ja, og det som er gøy å tenke på er at du som hører på gjør antageligvis det samme som meg, sitter i bare overkropp i solveggen og hører på Radioresepsjonen. Kvinneøl. Ja, og hører på Radioresepsjonen. Og hører på Radioresepsjonen. Ja, selvfølgelig, vi vil høre på dette vi også selv. Så koster det frem til klokka blir 12. Hei så lenge. Hei så lenge. Radioresepsjonen. Det er tid for å snakke om hva som har skjedd i løpet av weekenden med oss her i Radioresepsjonen. Jeg har veldig mye å by på, men... Ja, begynn du, Steinar. Jo, for en gang. Det skader ikke. Ja. Det skader ikke at programledelsen starter denne spalten, eller denne posten. Som vi sa. Da gjør jeg det. Vær så god. Har sett en hel haug med gode dokumentarer, spist taco, invitert mine foreldre til taco. Give me five! Yes, give me five. Sånn. Yes, taco. Hey! Det tar lang tid, da. Det tar veldig lang tid, men uansett, taco på fredag. Inviterte mine foreldre. Fantastisk koselig. Dine foreldre. Det er så sosialt, dette. Sosialt med taco. Ja. For det er sånn, man spiser litt hele tiden og snakker og gestikulerer, som man gjør når man spiser taco. Hva snakker dere om? Nei, det... Hva var det, da? Det var, vi snakket vel stort sett om taco. Ja. Taco som tema. Det går i taco når man først spiser taco. Ja, for det er sånn, ja, så, ok, så du velger å ha guacamole, ja. Ja, det er ikke alle som har. Akkurat, så du har begynt med guacamole? Jeg begynte med det. Jeg synes ikke den var så god, den eller, kjøper guacamole, er det, finnes da ikke noen... Nei, det holder vi oss for gode til, ja. Altså. Men det er verdt å prøve det en gang, det er greit. Ja, du kan lage det selv, det er ikke så vanskelig, heller. Nei, det er ikke det. Men det var jo selvfølgelig... Jeg lagde jo så mye taco, så at det var jo selvfølgelig taco på lørdag også. Helt utrolig. Helt utrolig. Da så jeg en veldig god dokumentar laget av Martin Scorsese om Bob Dylan. Ja. Yes, No Direction Home heter den. Og så jeg blant annet også en annen dokumentar om han artisten som jeg aldri hadde hørt om før Øya-festivalen 2007, nemlig Rocky Erikson. Ja. Som var sånn, alle hadde hørt om Rocky Erikson plutselig, på Øya-festivalen der i sommer. Trenger vi mer av han nå? Er vi ferdige med han nå? Det var litt gøy da, for han ble jo schizofren, vet du. Ja, men det er jo ikke fordi han er musiker at det er så gøy. Nei, men det er derfor historien er gøy uansett da. Akkurat. Ikke sant? Men det kan du jo ta tabletter for oss. Og... Ja, men det morra hans sa, Rocky, du skal ikke ta tabletter for schizofrenien din. Så i stedet for å ta tabletter, så for å bli kvitt stemmen i hodet, så hadde han da på alle radioene, TV, alle lydkilder i leiligheten sin har på full guffe. For å unngå det. Ja. Og han satt med solbriller, og det så litt vondt ut. Kunne jo prøvd elektrosjokkterapi, da. Det viser seg at det faktisk er hensiktsmessig. Det prøvde han også. Men det gikk ikke? Nei. Så, de har så mye gode erfaringer med det. Det er ikke Rocky Erikson, ikke noe særlig god erfaring med elektrosjokk. Han er veldig negativ innstilt, da virker det sånn. Nei, han er veldig positiv, faktisk. Okay. Alt det du sier om Rocky Erikson er feil, Tore. Gud, så mye dumt jeg sier. Ja, det er så flaut, da. Neida. Nei, altså, det var veldig, jeg lærte mye i løpet av weekenden, og spiste god mat, og drakk godt drikke. Trorlig spennende å høre. Vi går, nå er det nok om meg. Ja, men det var en fin historie, Steinar. Ja, og flere historier. Bjørte? Jeg har opplevd, på langt nær så mye som du har opplevd, jeg spiste elg i går, det var kjempegodt, det var litt digg. Men utover det så hadde jeg en svært rolig helg, og det skyldtes at lønnen ikke kom inn på konto på fredag, ja. Den kom inn først i dag. Sånn er det med folk som jobber i stat og kommune, tror jeg lønnen kommer inn den 12. Fylkeskommune også, sikkert. Tror du ikke? Jo. Ja. Så, det er under kommunen før. Men så så jeg en film som jeg synes var kjempefin og morsom og koselig og hyggelig, og så kom og fortelle på jobb i dag, så viser det seg at Steinar har sett samme film, og synes det var noe stort dritt. Ja. Og det var en film som heter Little Miss Sunshine. Ja. Så, pretensiøst grine, prøver å lage sånn koselig... Ja, jeg synes det var helt jævlig. Jeg gikk fem på, jeg synes det var kjempekoselig. Mm, slukte det rått. Det er klisse der. Ja. Klisse til film. Han handler det om en prostituert fra Vietnam? Nei, på ingen måte. Det høres veldig sånn ut. Ja. Nei, det handler om en... Jeg skulle ønske det handler om en prostituert fra Vietnam. Det hadde vært litt av en historie, særlig på slutten av 60-tallet, begynnelsen av 70-tallet. Ja. Det handler om noe helt annet. Det handler om en liten jente som ville bli hore da hun ble... Så det handler om horer? Nei, det var ikke hore hun ville bli. Hun ville bli en liten barnemiss.
Barnemiss. Barnemiss, ja. Eller barnehore. Ja, det er jo mye av det samme, faktisk. Nok om meg. Kjempespennende historie. Ja. Tore. Ja, nei, lytterne vil kanskje ikke tro det. Det er nesten for godt å være sant, men jeg spiste også taco på fredag. Vet du hva? Og det verste er at vi ljuger aldri når vi sier nei, taco ljuger jeg ikke. Ja, særlig, de spiser veldig mye taco i denne redaksjonen der, men vi gjør faktisk det. Vi sier mye på humor, som kanskje ikke nødvendigvis er sant, bare for at det skal være underholdende, men akkurat taco, det tøyser vi ikke med. Og give i dag, me five. Det er så kult, så kult. Det tar veldig mye tid. Og så i dag, så har jeg, da siden jeg fikk lønn, så har jeg betalt alle regningene mine. Aldri hatt så mye regninger før. Nei. Kult, kult. Og så glemte jeg å levere skattekort, så har jeg blitt trukket 50% i skatt igjen. Uff. Ja. Nei, du må levere det skattekortet. Ja, det må du. Det må jeg bare gjøre. Kom igjen! Lever skattekortet! Men jeg har ikke levert skattekort, og likevel så trekker de riktig skatt av meg. Flaks. Åh. Nei, det er så... Det var egentlig en ganske... Jeg merker, så hvis jeg skal analysere hva som har skjedd i løpet av weekenden... Er det ikke det vi har gjort? Nei, nå analyserer jeg det. Okay. Vi har bare fortalt det, nå skal jeg analysere det. Riktig. Vi har veldig enkle liv. Ja. Veldig enkle, ryddige liv. Det er ikke vits å ha noe sånn der ekstravagante bourgeois-liv her i dette enkle landet. Nei, jeg higer ikke etter et komplisert liv, altså. Det gjør jeg ikke etter det, heller. Jeg higer ikke etter det, heller. Give me five, gutter. Give me five. Woo! Give me five. Yeah! Ja! Du hører på radioresepsjonen. Spesial på P3. Hei, hei, hei! Mitt navn er nå Moody André Skottvold, og jeg er ekspert på å tatuere herrepeniser. Det unike med en tattis på penis er at den forandrer seg. Alt etter om peniset slapp eller har eller... et øyeblikk. Trønderink, du snakker med han Moody. Hei, jeg har fått et gavekort fra Trønderink til bursdagen min, og nå ønsker jeg å få tatuert meg. På penis? Sjøsagt. Sjøsagt. Men hva ønsker du at jeg skal tatuere på penisen, dere? Jeg ønsker at du tatuerer en Rosenborg på penisen min. Ja, det var en strålende idé. Men hva om at jeg tatuerer penisen din sånn at du kan lese Rosenborg på din slappesnopp? Men når den blir stiv og hard, så ser du at det faktisk står og Rosenborg er Trondheims fotballag. Og Rosenborg tar skjeien hjem i dag. Tror du at det er mulig at jeg i tillegg kan få plass til for ingen banker RBK og hei og hei og hei og hå? Å, så du er såpass godt utrustet, ja. Selv sagt. Ja, bare stikk innom i morgen, du, så får vi se på saken din. Her om dagen så stakk noen Petter Nordtug innom tattis-sjappa meg. Han ønsker nå at jeg skulle tatovering i Vimen, DNB Nord, Skjevix, SAS, Krill, Weber og Subaru på penisen hans. Men hva med Red Bull, spurte noe han, Petter. Er det plass da, svarer han. Og da måtte jeg nå bare si som sant, hva? Ja, her er det noe plass, både på oversiden og undersiden. Og et øyeblikk. Trønderink, du snakker med han Moody. Hei, nå skal du høre. Sønnen min er så fortvilet nå, for han får et spill i musikkorpset her i Stjørdal. Han er nemlig umusikalsk, så nå ønsker jeg trøstpjokken min med gave i form av en tettis. På penis? Selvsagt. Selvsagt. Hva med at jeg tatoverer penisen til sønnen deres, sånn at den ser ut som en trompet når den er slapp, men når den stivner blir hard, så ser den ut som en trekkbasun? Nei, han er ikke så godt utrustet selv. Hva med pekolofløyt? Nei, det blir for svært. Hva med at jeg har tatt over penisen, sånn at når den er stiv, så ser den ut som en liten stemmekaffel? Og når den er slapp, da? Ingenting. Stråler det, Moody? Den er grei, du. Seng den umusikalske pjokken din innan på torsdag, du. Du hører på radioresepsjonen på P3. Hva vil du helst være? Vil du ha det? Herregud, får du en søk problem til deg? Nei, fy faen. Faen, det er vanskelig, ass. Det er noe tydelig på oss. Må jeg velge den ene? Dilemmas! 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 Dilemmas i radioresepsjonen. Hei! Kan ta begynne med et her fra Kyre. Hei, Kyre. Eller Kyre, da. Jeg vet ikke hvordan han velger å uttale det. Hei, Kyre. Han spør rasehatere eller kvinnehatere. Bjørte? Jeg må tenke meg om. Ja, det skulle du egentlig gjort. Jeg synes jo, hvis jeg kan svare, jeg kan gå til å ta en liten runde på det. Jeg. Ja. Kvinner er jo en større gruppe enn enkelte raser. Mm. Så jeg ville følt meg mer komfortabel å hate kvinner. Altså, det er jo over halvparten av jordas befolkning er jo kvinner. Mm. Det er mer ryddig på en måte når det er så mange. Mm. Det, det er nesten som man sparker oppover da, kan du si, fordi de er flere enn oss menn. Men hvis du hater raser, så er det vel stor sannsynlighet for at kvinner vil hate deg?
Ja, det var, nå er du klok. Hva mener du med det? Jeg mente at hvis du er, men kvinner elsker jo ikke rasehatere. Nei, noen kvinner gjør det. Ja, noen veldig ekstreme. Hva i all verden mener du med det? Hvor er du villig? Så hvis du er på byen da, så sier du... Men det siste du vil jo bli hatet av kvinner. Så hei, søta, jeg vil gjerne bli med deg hjem. Jeg er rasehater. No chance. Ja, jeg hater kvinner, jeg. Mm. Ja, jeg vil gjerne bli med deg hjem, er det sånn? For da utfordrer du... Ja, men hvis du sier jeg hater kvinner, kan jeg få bli med deg hjem? Litt sannsynlig at du får bli med. Ja, ikke si det. Altså, kanskje du liker den litt røffe tonen. Ja, men hvis det er kvinnehater, så... Liker du vel menn, da? Ja, det kan du være. Mm. Mm. Jeg vil mye heller være homofil enn å være rasehater. Jeg må si jeg går helt klokt. Nå var du klok. Det er ganske klokt der. Ja. Jeg ville definitivt vært rasehater, fordi det er mye lettere, og fordi jeg kjenner jo nesten ingen fra noen andre raser overhovedet, mens jeg kjenner masse kvinner, og på den måten så vil jeg jo da brenne mange broer ved å bli kvinnehater, mens de rasene som jeg ikke kjenner til har jo ikke noe grunn til å... Altså, de broene kan jeg brenne. Nå tar du på en måte selvkritikk, det synes jeg er bra. Ja, gjør det, ja. Ja, du gjør det fordi du sier, du innrømmer. Mm. Det er ofte man spør om det, hvor mange pakistanske venner har du, og så videre. Ingen. Nei, ikke sant? Det er ofte et problem det, med nordmenn, fordi man klarer ikke å blande seg, altså rasene i Oslo for eksempel, klarer ikke å blande seg. Somalierne er der, der er pakistanerne, holder seg for seg selv. Så dette her er en feilslått integrering, rett og slett. Det har noe med at de ikke nyter alkohol å gjøre, tror jeg. Du tror det har noe med jeg det? Jeg tror det kan være en medvirkende årsak. Det er litt halvkontroversielt å si. Er det det? Ja, for okay. Det skal gå an å møte andre mennesker, bortsett fra når man drikker alkohol. Hvis det er parkbenk, Riktig, parkbenk. Ja, men for det at det, hvis du er litt sånn nervøs i sosiale sammenhenger, så hjelper det veldig godt med alkohol. Ja. Og jeg vet at du er enig med meg, Børte. Ja, jeg blir rasat. Du går to rasater? Ja. Dette er et dilemma da, folkens, husk det da. Ja, vi har ikke valget. Tore og Bjørte er ikke rasehatere. Nei, for alt i verden. Altså, to rasehatere og en kvinnehatere da? Ja. Du hører på radioresepsjonen. Spesial på P3. Hva vil du helst være? Ville du hatt det? Herregud, får en søk problem til deg. Nei, fy faen. Faen, det er vanskelig, ass. Det er noe sikkert på. Må jeg velge den ene? Dilemmas! I radioresepsjon. Hei! Hei! Ja! Vi er i gang igjen med Dilemmaspalten, og Brunnskjorte Bjarte, du har lyst til å starte i dag? Ja, nå starter jeg. Ja. Vi har fått dilemma fra en montør i Oslo. Hei, montør. Hei, montør. Han spør elektriker eller lydtekniker. Ja, det var litt morsomt og fiffig dilemma som jeg aldri har sett maket til tidligere. Jeg synes automatisk at lydtekniker er det mest naturlige å velge. Fordi da kan man sikkert snakke med band og sånn, og bli kjent med band. Og... Kommer gratis inn på konsert og sånt. Dybdal, ja. Jeg husker da vi jobbet sammen, da kan man si sånn, jeg og Harket, husker du det? Mm. Ja, eller jeg og Preuss. Anne-Grethe, eller? Ja, Anne-Grethe, ja. Mm. Og husk på at lydtekniker, det er jo ikke bare at du er lydtekniker på en konsert eller noe sånt, der kan du være lydtekniker i studio også, og spille inn med alle disse artistene, Anne-Grethe Preuss, Thomas Dybdahl og så videre. Det som kan være litt skummelt er jo at hvis man er lydtekniker og ikke en veldig bra lydtekniker, så kan man risikere at man må jobbe med masse usympatiske sånne urørte band, som bare er i oppstartfasen, og som kanskje ikke er så gøy og er oppstartnasie uten å trenge å være det. Og så er det mye alkohol og narko og sånn også i lydteknikermiljøet, tror jeg. Ja, tror du det? I hvert fall mer enn elektrikermiljøet. Ja, mer enn elektrikermiljøet. Det skal du ikke være så... Det skal du ikke... Hvorfor kan jeg få lov å være sikker på det? Ja, for du, du kan ikke være sikker på det. Nei, jeg kan vel ikke det. Men hvis jeg også skal slå noen flere slag for det å være elektriker, så vil jeg si at det er en... Jeg tror at det er en tryggere jobb å ha. Og samtidig så er du da, føler jeg at... at da er du mer, det er mer allsidig da. Du kan gjøre mer ting som elektriker enn lydtekniker. Lydtekniker kan bare skru lyd. Ja. Og nesten ikke noe annet. Nei. Og så jeg går for elektriker. Jeg var på visning hjemme hos en som var... elektriker. Har du vært på visning hos en elektriker? Ja. Det er helt utrolig. Han var elektriker. Eller jeg skjønte at han var elektriker, da, for han hadde sånn veldig sånn bra opplegg med lyset sitt. Ja. Han hadde kanskje, jeg anslår at han hadde 150 downlights i stuekjøkkenregionen. Så mange skal ikke være mulig. Det er veldig mye da, men da skjønner du, her er det en elektriker. Ja, og hva kan en lydtekniker få til hjemme? Det er bare, jeg har et kjempebra stereoanlegg, for eksempel. Ja. Det holder ikke. Det er viktig da. Men i hvert fall, og så synes jeg den reklame på TV med han sånn her, det er mye en elektriker han får gjort, hvor man fader og dimmer lys og sett på rødt lys inn på soverommet, så de skal ligge med hverandre og bare, nei, snur seg, bare, nei, skrur av det, og... Ja, og så ser det ut som han blåser ut den ene lampetten der. Mm. Han gjør ikke det, vet du, han har noen fjernkontroll. Nei! Oi, så det er mye en elektriker kan gjøre, da. Mm. Jeg tror jeg går for elektriker, jeg. Ja. Jeg tror jeg går for elektriker, jeg også. Det er den eneste med elektriker. Ja, så bra, da.
Det var morsomt. Eller, jeg skal ta penisdilemmaet mitt nå, ja, så er jeg ferdig med det. Det har kommet inn et fra elektriker Sten. Selvfølgelig elektriker. Ja, det var litt morsomt da. Tar du videre der. Morsomt. Ok, Tore, så er det. Her er en... Penisdilemma altså. Sopp på penis resten av livet eller aldri ha muligheten til å få ereksjon, og det er ikke lov å ta Viagra, sier elektrikesten. Hvorfor er det ikke lov å ta Viagra? For det er dilemmas premisser. Okay. Jeg går for sopp på penis resten av livet. Jeg tror jeg kjører sopp selv. Ja, jeg tror også jeg går for... Men betyr det at det ikke er lov å ta noe soppmiddel heller? Da, sannsynligvis ikke. Nei, sannsynligvis ikke. Ja, nå står det ikke noe om soppmiddel her, da, siden jeg allerede har lagt et premiss for dilemma. Ok, så sopp på penis resten av livet, men jeg tar soppmiddel etter to uker, så da har jeg ikke det. Ja, nei, det kan ikke være riktig. Nei, så antagelig... Nei, fjerne sopp, ja, fjerne soppmiddelet. Likevel går for sopp på penis. Jeg går også for sopp på penis. Ja. De er ikke så store som man tenker, kanskje fort på skogsopp og kantarell. Nei, det er ikke noe... Det er ikke så svart. Kjønnsvorter er vel sopp, er det ikke? Ja, det er kanskje det. Mm. De er jo ikke så kjempestore. Nei. Har jeg sett på internett? Jeg har også sett det på internett. Hvorfor søker du på det på internett? Jeg skal sjekke hva kjønnsvorter var, for jeg har hørt så mye om det. Ja. Jeg hørte through the grapevine. Nei, kjønnsvorter. Pokker, hva er det for egentlig? Jeg sjekker på internett. Det var vel en som hadde det som bad deg sjekke om... Ja, hva er det jeg har? En god kamerat. Ja. Ja. Nei, jeg synes det var så mye både i media og... Ja, media hadde flommet over media. Nå sen 90-tall var det mye om kjønnsvorter i media. Det stemmer, det var veldig mye kjønnsvorter. Det er mulig at lytteren ikke husker det, men jeg har veldig god kommelse på sånt. Det er nesten så gammel referanse at man ikke burde ta det for lytteren. Nesten. Man ikke skjønner det. Jeg går for sopp, jeg. Ja, da er det tre på sopp. Tre på sopp, ja. Hvem vil dere helst spise, en kilo pepperkakedeig eller en kilo sjokoladeglasur? Enkelt og greit dilemma, vær så god. Ja, der skulle du kanskje tro at sjokoladeglasur var en selvfølge her. Hvorfor det? Nei, fordi det er sjokolade som en i forhold til deg. Men la meg få snakke ut her nå. Men pepperkakedeig, for de av dere som ikke har smakt det, men det har jo de fleste smakt, det er jo en veldig, veldig, veldig god deig. Ja, så... Nei, ja, det er en veldig god deg. Du mener jo også at sandwiches har pepperkakedeig utenpå. Det er så feil, og det fikk du riktig for her i en stavmikser. Jeg sa ikke, det var pepperkakedeig. Jeg sa at det er mindre om pepperkake. Det er mindre om det. Ja, det er mindre om det. Så du går for? Jeg tror jeg går for sjokoladeglasur. Jeg går for pepperkakedeig. Ja, jeg også. To på deg og en på glasur. Jeg snakker om en kilo her da. Ja, det er ganske mye. Mm. Men du kan jo spede ut over en uke da. Eller kunne du ikke det? Nei. Du vet jo at lytterne blir kling gjerne når du gjør det greiene der. Jeg tror at kroppen lettere vil fordøye den sjokoladeglasuren enn den pepperkakedeien. Ja, det er meget mulig. Kan jeg ta et dilemma til? Det er fra Kakbak. Hva for noe? Kakbak. Hei, Kakbak. Det er vel så spill på analsex der, så jeg skal lure det inn i programmet. Jeg orker ikke mer. Det. Hva vil du helst ha? Ikke. Kom igjen, Tore. Helt hva vil du helst ha? En tynn, men sur kjæreste, eller en tjukk og blien? Jeg går for tjukk og bli. Jeg er helt sikker på tjukk og bli, kjæreste. Er koselig. Ja. Altid smile og hans glinsende bollekinn. Ja, hei, hei! Det høres bare hyggelig ut. Ja. Jeg kan ikke skjønne hvorfor man skal ha en tynn og sur kjæreste. Nei, jeg går for tjukk og bli. Jeg går for tjukk og bli. Tre på tjukk og bli, ja. Fantastisk for en sympatisk ting. Ja. Vi er koselige gjeng her. Vi velger liksom det gode for det onde. For sur og tynn, det er liksom alltid det onde i filmer og tegnefilmer og sånt. Du hører på radioresepsjonen. Spesial på P3. Radioresepsjons parodispalte. Ja, det er ikke så ofte vi har gjester her i radioresepsjonen, men i dag har vi vært så heldige å få besøk av Tjave. Hjertelig velkommen. Ja, det er kul, det er jo det. Det er kul for meg. Jeg kan være en gjest her. Jeg tenker Bjørn. Ja, hører du noen gang på radioresepsjonen? Nei, jeg er opptatt av å gjøre det. Jeg er på get-reklamen. Det er masse ting jeg må gjøre. Jeg blir for almasei. Vi ser deg overalt, og det siste jeg har lest om deg er at du skal ha program på TV2. Hva slags program er det? Skal jeg ha program på TV? Jeg vet ikke. I hvert fall om vi skal danse, og da har jeg program på Voice TV. Det er ganske... Det er hiphop, ikke sant? Og Josef, ikke sant? Jeg har ikke bakleks, han. Nei, han er like populær som meg. Og mer kan ha blitt almasse. Det er bra for hiphopen i Norge. Ja, så du synes at det er bra for hiphopen i Norge? Ja. Ja, hvordan har det vært i tiden etter Skal vi danse-finalen som du vant?
det bare, jeg mediepress, ikke sant? Jeg er bare svartingen, ikke sant? Jeg svartingen i gata, liksom. Så plutselig jo alle skal ha en bit av meg, ikke sant? Det bare, hallo, hva det som skjer, liksom? Ja, det bare, men det fett, ikke sant? Det kul på platen vår, og American, og American Spirits betyr det, da. Så det fett, da, for meg og Josef, liksom. Ja, Josef får en del av spennende, ikke sant? Så det ikke kul. Du har en veldig selvironi på dette med å være svart. Ja, ikke sant? Det kult, da. Det ekstremt selvironi, ikke sant? Det kult å være sånn, nei, nå får svartingen i hiphop-Norge, ikke sant? Det kul, det rett. Føler du deg som en talsmann for integrering her i landet? Jeg får aldri få, jeg setter på meg sånn her, at jeg får sånn her, jeg skal liksom være liksom alles neger, liksom. Jeg er bare neger, jeg er bare født sånn, ikke sant? Jeg er bare sånn jeg er, ikke sant, hele tiden. Jeg har ikke forandret meg, liksom. Jeg er fortsatt samme dame. Du er den samme fyren. Jeg er samme fyren, ikke sant? Selv om jeg har bra kropp, liksom, så er jeg samme fyren. Du har en ekstremt bra kropp, og jeg må spørre deg, hvordan klarer du å holde deg i så god form? Det er bare hiphop, ikke sant? Det er hiphop å ha bra kropp og røyker og spliff og bare chiller og bare pumper hjernen. Ja, for du røyker jo narkotika. Nei, det er ikke folkelig, ikke sant? Men det er, jeg gjør det. Men det hører med. Jeg hører med til hiphop-sjanger. Ja, vi gjør det. Jeg vil gett reklame. Jeg er med 40 000, jeg er rett inn i lomma. 40 000 er det du fikk? Ja, jeg må skatte det. Jeg er skatt på toppen, tror jeg. Har du en siste appell? Stay free, stay sharp. Det siste appellet min her fra Chave. Chave til jeg bakpå. Kjempebra, Chave. Tusen takk for at du ville komme. Ja. Takk for at du... Ja. Dette var rørende imponerende, altså. Ja, var det. Jeg må understreke altså at Chave, det der med at jeg sier svarting og sånt, det sånn som han sier om seg selv. Jeg tror alle skjønte. Jeg ville aldri sagt det. Nei, jeg synes at det fungerte bedre da du hadde reklame for fremtiden tidligere i sendingen. Okay. For da slapp du deg litt mer løs, nå ble du litt anspent, og kanskje var du litt nervøs også. Jeg var nok litt nervøs, ja. Den blir veldig litt udynamisk, synes jeg. Det blir liksom mye av det samme om og om igjen. Og så, selv om teksten og ting du sa var morsomt, synes jeg kanskje at formen på det ble litt grann traust. Men vi skal også her ta selvkritikk som intervjuere her. Vi tar ikke selvkritikk som intervjuere. Hva skulle du si hvis du skulle sagt det? Nei, det er jo ikke sikkert at du fikk de beste spørsmålene i verden, men det var noen av de beste spørsmålene i verden. Men som improvisasjonskunstner, som vi alle er her i radioresepsjonen, i tillegg da til at vi har et skrevet manus ofte, er jo det at jeg skal kunne ta de opp utfordringene, og jeg skal kunne, du kan bare si ostepopp, så skal jeg klare å lage morsomme ting ut av det. Mm. Det klarte jeg kanskje ikke nå. Men, til en viss grad vil jeg si da. Ja, okay. Jeg gir deg en terningkast 4 på denne. Ja, men det synes jeg, det skal jeg være fornøyd med. Ja, du selger ikke plater på det, altså. Chavi gjør det. En siste utfordring. Ostepopp. Ja, ostepopp, det er digg det. Det er du, Chavi, ja. Du får hiphop, ikke sant? Ja, ikke sant? Du får 5 på terningen av meg. Ostepopp, hiphop. Ja, ikke sant? 5 på terningen. Ja. Takk for det. Da synes jeg den spalten er ferdig. Det er helt klart. Ja. Ja da! Oh lord! Oh yeah! Jeg tar går rett på en e-post-liner, holdt jeg på å si. E-post inneholdende en one-liner til spalten. Det fra Bård, a.k.a. B-Man. Hei, Bård. Hitler, Pol Pot og Bin Laden brukte alle den samme trans... Ja, den samme garderobe... Når du sa trans, så begynte med trans. Transamerikanske. Ja vel? Ja, jeg sier det. Jeg vet ikke helt hva det er, men... Uklar liner. Ja, jeg sier Hitler, Pol Pot og Bin Laden brukte alle den samme transamerikanske garderobeleverandøren. Ja. Hva het de? Er det TP dette, eller? Det er ikke TP. TP-liner, tenker du på? Jævelskap! Jævelskap! Det var godt sagt. Ja. Jeg har lyst til å ta en fra en av de mest trofaste leverandørene av one-linere til radioresepsjonen noensinne. Ja. Nemlig Erik Andreasens one-linerfabrikk i Vennesla. Han leverer alltid, han! Ah! Det var rart at jeg skrek der. Det var rart. Hvor er det enklest å få kjøpt seg en båtplass, spør Erik. Enklest, ja. Jeg har ikke peiling. I København. Ja. Ikke sant, det er sånn spørsmål. Kan man risikere at man må kjøpe hele havna, da? Ja, nei. Ikke bare en enkel båtplass. Oh lord. Jeg kan ta en egg fra Odd Ivan. Hei, Odd Ivan. Hei, Odd Ivan. Hei, Tyr. Hvilken popartist klarer seg best om vinteren? Vet ikke. Jo, Katie med lua. Ja. Katie med lua-vitser har vi vært litt negative til tidligere, og vi har satt ned foten på mange av de. Det er mange som prøver seg med Katie med lua, fordi hun heter med lua, det er gøy, og alt med lue kan man tulle da med Katie med lua med. Kommer du til å sette foten ned på denne? Ja, kan jeg egentlig godt gjøre med en gang. Okay. Men kjempebra, kjempebra sendt inn da. Ja, tydeligvis ikke. Jeg har lyst til å ta en fra Mikromidas, jeg som er kreps. Hei, Mikromidas. Denne her, mulen er litt på kanten, men jeg synes det er et så godt ordspill at jeg kan ikke la være. Og det er jo tross alt lenge siden krigen og så videre. Hva kalte Hitler gitaren sin?
Eva, tipper jeg. Nei. Ja, det er et godt forslag. Fender Holocauster. Oi, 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 oi. Ja, men det skal gå an å spøke. Det skal, det er mange som har gjort det før oss. Ja, ja, ja. Og jeg vet jo at jødene har ekstrem selvironi på det greiene der. Hvertfall så mange år etter da. Hvilken knapp trykte han på når han var ferdig med å spille? Hitler altså? Ja. Auschwitzen. Nei. Auschwitzen. Ja, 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 ja. Fantastisk. Ja, den var kul. Det var gøy, da. Ja, det synes jeg. Jeg kan ta en fra Tore. Den er nok spesielt beregnet på at jeg skal ta den med litt lokal dialekt og sånn. Hvilken fugl kan ikke stå stille? Det er ikke hekkespetten igjen, eller? Det var Jøn. Ja, det var Jøn, ja. Nei, det var Måkå. Underfundig. Jeg har lyst til å ta en til fra Robin, som jeg tok i stam. Hei, Rob. Ikke den samme, men en annen han har sendt inn. Og det er, hvor kommer alle de kjekke guttene fra? Åja, det vet jeg. Ikke si det? Nei. Det er jeg som skal si det. Ja, det er gøy det. Kjekk, ja! Oh, lord. Det er så gøy at det er. Ja, ja, ja. Jeg har lyst til å ta, denne er mulig, vi har hatt varianter av denne tidligere. Men har dere hørt siste nytt om Belcanto? Er det noe nytt om Belcanto? Ja, Anneli Drekker. Nei, ja, det er jo egentlig en Morten Harket-vits, for å si det på den ja, måten. Ja, det er det. Ja. Men det er til glede for nye lyttere, og samtidig så har jeg faktisk hørt at hun har begynt på tyngre stoffer også. Er hun det? Ja, du, nå må du gi deg det. Tror du hun hadde ryddet opp i livet sitt? Nei, da. Ja. Ja, hun var... Og kunne fått barn og... Ja, men ikke hadde en LSD-greie på tidlig 90-tall, og så... Dette er ikke sant. Nå tuller du bare. Jeg antar. Du antar. Hallo, jeg analyserer Medienorge. Det må være lov. Altså, Medienorge gjør ikke annet enn å anta hver eneste dag. Nei, de anta hver eneste dag. Jeg kan ta en som jeg tror du kommer til å like, Steinar. Hvem er mest synlig i mørket? Hvem, altså, alle i hele verden? Alle i hele verden, ja. En som har bodd i nærheten av Tjernobyl? Nei, det tror jeg ikke han har. Nei. Refleksnes. Den er fin. Peltor Kenneth var det som hadde sendt inn. Jeg har lyst til å ta en her som jeg synes er kanskje, jeg personlig synes er dagens beste one-liner. Den er fra Heidi, hun er kreps, var fra Oslo. Hei, Heidi. Og hun skriver, hei. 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 Hva får du hvis du deler en firfisle i to? Her er det lure greier. Ja, nei, det er litt lure greier. Hva får du altså hvis du deler en firfisle i to? Jeg aner ikke. To totosler. Hjertelig velkommen til radioresepsjonen denne forhåpentligvis nydelige mandagen i påskeuken. Vi har selvfølgelig tatt en velfortjent påskeferie, men det betyr jo ikke at radioresepsjonen legges ned av den grunn. Eller hva, gutter? Nei, det er for all del ikke. Nei. Men vi har da i denne anledningen, ja, i og med at vi har stukket på ferie, så har vi samlet en del på en måte poster og spalter og sketsjer og så videre i et knippe, ja. Stykket opp med noen plater innimellom. Ja, og det blir nesten en fullverdig radioresepsjonssending, det. Ja, og det som er gøy å tenke på er at du som hører på gjør antageligvis det samme som meg, sitter i bare overkropp i solveggen og hører på radioresepsjonen. Kvinneøl. Ja, og hører på radioresepsjonen. Og hører på radioresepsjonen. Ja, selvfølgelig, vi vil høre på dette vi også selv. Så koser det, frem til klokka blir 12. Hei så lenge. Hei så lenge. Radioresepsjonen. Det er tid for å snakke om hva som har skjedd i løpet av weekenden med oss her i radioresepsjonen. Jeg har veldig mye å by på, men... Ja, begynn du, Steinar. Jo, for en gang. Det skader ikke. Ja. Det skader ikke at programledelsen starter denne spalten, eller denne posten. Som vi sa. Da gjør jeg det. Vær så god. Har sett en hel haug med gode dokumentarer, spist taco, invitert mine foreldre til taco. Give me five! Yes, give me five. Sånn. Yes, taco. Hey! Det tar lang tid, da. Det tar veldig lang tid, det gir vi. Men uansett, taco på fredag. Inviterte mine foreldre. Fantastisk koselig. Dine foreldre? Det er så sosialt, det er sosialt med taco. Ja. For det er sånn, man spiser litt hele tiden, og snakker og gestikulerer, som man gjør når man spiser taco. Hva snakker dere om? Nei, det, hva var det da? Det var, vi snakket vel stort sett om taco. Ja. Du går i taco når man først spiser taco. Ja, for det er sånn, ja, så, ok, så du velger å ha guacamole, ja. Ja, det er ikke alle som har. Akkurat så du har begynt med guacamole? Jeg begynte med det. Jeg synes ikke den var så god. Eller kjøpe guacamole, finnes da ikke noen? Nei, det holder vi oss for gode til. Ja. Altså. Men det er verdt å prøve det en gang, det er greit. Ja, du kan lage det selv, det er ikke så vanskelig heller. Nei, det er ikke det. Men det var jo selvfølgelig, jeg lagde jo så mye taco, så det var jo selvfølgelig taco på lørdag også. Helt utrolig. Helt utrolig. Da så jeg en veldig god dokumentar laget av Martin Scorsese om Bob Dylan. Ja. Yes, No Direction Home heter den. Og så jeg blant annet også en annen dokumentar om han artisten som jeg aldri hadde hørt om før Øya-festivalen 2007, nemlig Rocky Erikson. Ja.
Som var sånn alle hadde hørt om Rocky Eriksson plutselig nede på Øya-festivalen der i sommer. Trenger vi mer av han nå? Er vi ferdige med han nå? Det var litt grann gøy da, for han, fikk, han ble jo schizofren, vet du. Ja, men det er jo ikke fordi han er musiker at det er så gøy. Nei, men det er derfor historien er gøy uansett da. Akkurat. Ikke sant? Men det kan du jo ta tabletter for oss og... Ja, men det morra hans sa Rocky, du skal ikke ta tabletter for schizofrenien din. Så i stedet for å ta tabletter, så for å bli kvitt stemmen i hodet, så hadde han da på alle radioene, TV alle lydkilder i leiligheten sin hadde på full guffe. For å unngå det. Ja. Og han satt med solbriller. Det, var, det så litt vondt ut. Kunne jo prøvd elektrosjokkterapi da. Det viser seg at det faktisk har, er hensiktsmessig. Det prøvde han også. Men det gikk ikke? Nei. Så, de har jo så mye gode erfaringer med det. Det er ikke Rocky Eriksson. Ikke noe særlig god erfaring med elektrosjokk. Han er veldig negativ innstilt, virker det sånn? Nei, han er veldig positiv faktisk. Alt det du sier om Rocky Eriksson er feil, Tore. Gud, så mye dumt jeg sier. Ja, nei, det er så flaut, da. Nei, da. Nei, altså, det var veldig... Vi lærte mye i løpet av weekenden, og spiste god mat, og drakk godt drikke. Trolig spennende å høre. Vi går, nå er det noe om meg. Ja, men det var en fin historie, Steinar. Ja, og flere historier. Bjørte? Jeg har, har opplevd på langt nær så mye som du har opplevd. Jeg har... jeg spiste elg i går, det var kjempegodt, det var litt digg. Men utover det så hadde jeg en svært rolig helg, og det skyldtes at lønnen ikke kom inn på konto på fredag. Ja. Den kom inn først i dag. Sånn er det med folk som jobber i stat og kommune, tror jeg lønnen kommer inn den 12. Fylkeskommune også, sikkert. Tror du ikke? Jo. Ja. Så, det er under kommunen før. Men så så jeg en film som jeg synes var kjempefin og morsom og koselig og hyggelig, og så kom og forteller på jobb i dag, så viser det seg at Steinar har sett samme film, og synes det var noe stort dritt. Ja. Og det var en film som heter Little Miss Sunshine. Ja. Så, pretensiøst grine, prøver å lage sånn koselig... Ja, jeg synes det var helt jævlig. Jeg gikk fem på, jeg synes det var kjempekoselig. Mm, slukte det rått. Det er det klisse der. Ja. Klisse til film. Handler det om en prostituert fra Vietnam? Nei, på ingen måte. Det høres veldig sånn ut. Ja. Nei, det handler om en... Jeg skulle ønske det, å handle om en prostituert fra Vietnam. Det hadde vært litt av en historie, særlig på slutten av 60-tallet, begynnelse av 70-tallet. Ja. Det handler om noe helt annet. Det handler om en liten jente som ville bli hore da hun ble voksen. Så det handler om horer? Nei, det var ikke hore hun ville bli. Hun ville bli en sånn en liten sånn, barnemiss. Ja. Barnemisse? Barnemisse, eller barnehore. Ja, det er jo mye av det samme, faktisk. Nok om meg. Kjempespennende historie. Ja. Tore. Ja, nei, lytterne vil kanskje ikke tro det. Det er nesten for godt det er sant, men jeg spiste også taco på fredag. Vet du hva? Det verste er at vi ljuger aldri når vi sier det. Taco ljuger jeg ikke. Ja, særlig. De spiser veldig mye taco i den redaksjonen der, men vi gjør faktisk det. Vi sier mye på humor, som kanskje ikke nødvendigvis er sant, bare for at det skal være underholdende, men akkurat taco, det tøys vi ikke med. Og give i dag, me five. Det er så kult. Det tar veldig mye tid. Og så i dag, så har jeg, da siden jeg fikk lønn, så har jeg betalt alle regningene mine. Aldri hatt så mye regninger før. Nei. Kult, kult. Og så glemte jeg å levere skattekort, så har jeg blitt trukket 50% i skatt igjen. Uff. Ja. Nei, du må levere det skattekort. Ja, det må du. Det, det må du. Ja. Det må jeg bare gjøre. Kom igjen! Lever skattekortet! Men jeg har ikke levert skattekort, og likevel så trekker de riktig skatt av meg. Flaks. Åh. Nei, det er så... Det var egentlig en ganske... Jeg merker det, så hvis jeg skal analysere hva som har skjedd i løpet av weekenden... Er det ikke det vi har gjort? Nei, nå analyserer jeg det. Okay. Vi har bare fortalt det, nå skal jeg analysere det. Riktig. Vi har veldig enkle liv. Ja. Veldig enkle, ryddige liv. Det er ikke vits å ha noe sånn der ekstravagante bourgeois-liv her i dette enkle landet. Nei, jeg higer ikke etter et komplisert liv, altså. Jeg higer ikke etter det heller. Give me five, gutter. Give me five. Woo! Give me five. Yeah! Du hører på radioresepsjonen. Spesial... Hei, hei, hei! Mitt navn er nå Moody André Skottvold, og jeg er ekspert på å tatuere herrepeniser. Det unike med en tattis på penis er at den forandrer seg. Alt etter om peniset slapp eller har eller et øyeblikk. Trønderink, du snakker med han Moody. Hei! Jeg har fått et gavekort fra Trøndering til bursdagen min, og nå ønsker jeg å få tatuert meg. På penis? Sjøsagt. Sjøsagt. Men hva ønsker du at jeg skal tatuere på penisen, dere? Jeg ønsker at du tatuerer inn Rosenborg på penisen min. Ja, det var en strålende idé. Men hva om at jeg tatuerer penisen din sånn at du kan lese Rosenborg på din slappesnopp? Men når den blir stiv og hard, så ser du at det faktisk står Rosenborg er Trondheims fotballlag. Rosenborg tar skjeien hjem i dag. Tror du at det er mulig at jeg i tide kan få plass til? For ingen banker RBK, og hei og hei og hei og hå?
Å, så du såpass godt utrustet, ja. Sjøsagt. Ja, bare stikk innom i morgen, du, så får vi se på saken din. Her om dagen så stakk noen Petter Nordtug innom tattesrappa meg. Han ønsket nå at jeg skulle tatovere inn i Vimen, DNB Nord, Sjeviks, SAS, Krill, Weber og Subaru på penisen hans. Men hva med Red Bull, spurte nå han, Petter. Er det plass da, svarer han. Og da måtte jeg nå bare si som sant var. Ja, her er det noe plass, både på oversiden og undersiden. Og et øyeblikk. Etter en drink, du snakker med han Moody. Hei, nå skal du høre. Sønnen min så fortvilet nå, for han får et spill i musikkorpset her i Kjørdalen. Han nemlig umusikalsk, så nå ønsker jeg trøst pjokken min med gave i form av en tettis. På penis? Sjøsagt. Sjøsagt. Hva med at jeg tatoverer penisen til sønnen deres, slik at den ser ut som en trompet når den slapp, men når den stivner og blir hard, så ser den ut som en trekkbasun? Nei, nei, ikke så godt utrustet seg. Hva med i pekolofløyt? Nei, det blir for svært. Hva med at jeg har tatt over penisen, sånn at når den stiv, så ser den ut som en liten stemmekaffel? Og når den slapp, da? Ingenting. Stråler det, Smuggy? Den greier du. Seng den umusikalske pjokken din innan på torsdag, du. Du hører på radio. Radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen. Spesial. På P3. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får du en søk problem til? Nei, fy faen. Faen, det vanskelig, ass. Det noe tenkelig på, ass. Må jeg velge den ene? Dilemmas! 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 Dilemmas i radioresepsjon. Hei! Kan ta begynne med et her fra Kyre. Hei, Kyre. Eller Kyre, da. Jeg vet ikke hvordan han velger å uttale det. Hei, Kyre. Han spør rasehatere eller kvinnehatere? Bjørte? Jeg må tenke meg om. Ja, ja det skulle du egentlig gjort. Jeg synes jo, hvis jeg kan svare, jeg kan godt ta en liten runde på det. Ja. Kvinner er jo en større gruppe enn enkelte raser. Så jeg ville følt meg mer komfortabel å hate kvinner. Altså, det er jo over halvparten av jordas befolkning er jo kvinner. Det er mer ryddig på en måte når det er så mange. Det er nesten som man sparker oppover da, kan du si, fordi de er flere enn oss menn. Men, så hvis du hater raser, så er det vel stor sannsynlighet for at kvinner vil hate deg? Nå er du klok. Hva mener du med det? Jeg mente at men kvinner elsker jo ikke rasehatere. Nei, noen kvinner gjør det. Ja, noen veldig ekstreme. Hva i all verden mener du med det? Hvis du er på byen da, så sier du vil jo bli hatet av kvinner. Hei søta, jeg vil gjerne bli med deg hjem. Jeg er rasehater. No chance. Ja, jeg hater kvinner, jeg. Ja, jeg vil gjerne bli med deg hjem, er det sånn? Jeg hater kvinner, kan jeg få bli med deg hjem? Litt sannsynlig at du får bli med. Ikke si det. Altså, kanskje du liker den litt røffe tonen. Ja, men hvis det er kvinner hater, så... Liker du vel menn, da? Ja, det kan det være. Jeg vil mye heller være homofil enn å være rasehater. Nå var du klok. Det var ganske klok der. Ja, ja. Jeg ville definitivt vært rasehater, fordi det er mye lettere, fordi jeg kjenner jo nesten ingen fra noen andre raser overhovedet, mens jeg kjenner masse kvinner, og på den måten så vil jeg jo da brenne mange broer ved å bli kvinnehater, mens de rasene som jeg ikke kjenner til har jo ikke noen grunn til å... Også, de broene kan jeg brenne. Nå tar du på en måte selvkritikk, det synes jeg er bra. Ja, gjør det, ja. Ja, du gjør det fordi du sier, du innrømmer. Det er veldig, det er ofte man spør om det, hvor mange pakistanske venner har det, og så videre. Ingen. Nei, ikke sant? Det er ofte et problem det, med nordmenn, fordi man klarer ikke å blande seg, altså rasene i Oslo for eksempel, klarer ikke å blande seg. Somalierne er der er pakistanerne, holder seg for seg selv. Så dette her er en feilslått integrering, rett og slett. Det har noe med at de ikke nyter alkoholer, tror jeg. Du tror det har noe med jeg det? Jeg tror det kan være en medvirkende årsak. Det er litt halvkontroversielt å si. Er det det? Ja, for okay. Det skal gå an å møte andre mennesker bortsett fra når man drikker alkohol. Parkbenk, liksom? Ja. Riktig, parkbenk. Ja, men for det at hvis du er litt sånn nervøs i sosiale sammenhenger, så hjelper det veldig godt med alkohol. Ja. Og jeg vet at du er enig med meg, Børte. Ja, jeg blir raset. Du går for rasater? Ja. Dette er et dilemma da, folkens, husk det da. Ja, vi har ikke noe valg. Tore og Bjørte er ikke rasehater. Nei, for alt i verden. Altså, to rasehater og en kvinnehater da. Du hører på radioresepsjonen. Spesial på P3. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får du en søk problem til? Nei, fy faen. Faen, det er vanskelig, ass. Det er noe tenkelig på, ass. Må jeg velge den ene? Dilemmas! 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 Dilemmas i radioresepsjonen. Hei! Hei, ja!
Vi er i gang igjen med Dilemmaspalten, og Brunnskjorte Bjarte, du har lyst til å starte i dag? Ja, eller den, nå, altså. Nå starter jeg, ja. Vi har fått et dilemma fra en montør i Oslo. Hei, montør. Hei, montør. Han spør, elektriker eller lydtekniker? Ja, det var litt morsomt og fiffig dilemma som jeg aldri har sett maket til tidligere. Jeg synes automatisk at lydtekniker er det mest naturlige å velge. Fordi da kan man sikkert snakke med banden og sånn, og bli kjent med banden. Kommer gratis inn på konsert og sånt. Nei, jeg og Dybdal, jeg husker det vi jobbet sammen, da kan man si sånn, jeg og Harket, husker du det? Mm. Ja, eller jeg og Preuss. Anne-Grethe, eller? Ja, Anne-Grethe. Mm. Og husk på at lydtekniker, det er jo ikke bare at du er lydtekniker på en konsert eller noe sånt, der kan du være lydtekniker i studio også, og spille inn med alle disse artistene, Anne-Grethe Preuss, Thomas Dybdahl og så videre. Det som kan være litt skummelt er jo at hvis man er lydtekniker og ikke en veldig bra lydtekniker, så kan man risikere at man må jobbe med masse usympatiske sånne urørte band, som bare er i oppstartfasen og som kanskje ikke er så gøy og er oppstartnasie uten å trenge å være det. Og så er det mye alkohol og narko og sånn også i lydteknikermiljøet, tror jeg. Ja, jeg tror det. Ja, i hvert fall mer i det elektrikermiljøet. Ja, mer enn elektrikermiljøet. Det skal du ikke være så... Det skal du ikke... Hvorfor kan ikke jeg få lov å være sikker på det? For du, du kan ikke være sikker på det. Nei, jeg kan vel ikke det. Men hvis jeg også skal slå noen flere slag for det å være elektriker, så vil jeg si at det er en... Jeg tror at det er en tryggere jobb å ha. Og samtidig så er du da, føler jeg at... at da er du mer, det er mer allsidig da. Du kan gjøre mer ting som elektriker enn lydtekniker. Lydtekniker kan bare skru lyd. Ja. Og nesten ikke noe annet. Nei. Og så jeg går for elektriker. Jeg var på visning hjemme hos en som var... elektriker. Har du vært på visning hos en elektriker? Ja. Det er helt utrolig. Ja, han var, nei, han var elektriker. Eller jeg skjønte at han var elektriker, da, for han hadde sånn veldig sånn bra opplegg med lyset sitt. Ja. Han hadde kanskje, jeg anslår at han hadde 150 downlights i stue kjøkkenregionen. Så mange skal ikke være mulig. Det er veldig mye da, men da skjønner du, åja, her er det en elektriker. Ja, og hva vil, altså hva kan en lydtekniker få til hjemme? Det er bare, jeg har et kjempebra stereoanlegg for eksempel. Ja. Det holder ikke. Det er viktig da. Men i hvert fall, også synes jeg den reklame på TV med han sånn her, det er mye en elektriker å få gjort, hvor man fader og dimmer lys og sett på røft lys inn på soverommet så de skal ligge med hverandre og bare, nei, snur seg, bare, nei, skrur av det, og så ser det ut som han blåser ut den ene lampetten der. Han gjør ikke det, vet du, han har noen fjernkontroll. Nei. Så det er mye en elektriker kan gjøre, da. Så jeg tror jeg går for elektriker, Jeg tror jeg går for elektriker, jeg også. Det er den eneste med elektriker. Ja, så bra, da. Det var morsomt. Jeg skal ta penisdilemmaet mitt nå, så er jeg ferdig med det. Det har kommet inn et fra elektriker Sten. Selvfølgelig elektriker. Ja, det var litt morsomt, da. Tar du videre der. Morsomt. Ok, Tore, så er det. Her er en... Penis-dilemma, altså. Vær så god. Sopp på penis resten av livet, eller aldri ha muligheten til å få ereksjon, og det er ikke lov å ta Viagra, sier elektriker Sten. Hvorfor er det ikke lov å ta Viagra? For det er dilemmas premisser. Ok. Jeg går for sopp på penis resten av livet. Jeg tror jeg kjører sopp selv. Ja, jeg tror også jeg går for... Men betyr det at det ikke er lov å ta noe soppmiddel heller, da? Sannsynligvis ikke. Nei, sannsynligvis ikke. Ja, nå står det jo ikke noe om soppmiddel her, da. Siden jeg allerede har lagt et premiss for dilemmaet. Ok, så sopp på penis resten av livet, men jeg tar soppmiddel etter to uker, så da har jeg ikke det. Ja, nei, det kan ikke være riktig. Nei, så antagelig... Vi fjerner soppmiddel. Ja, fjerner soppmiddel. Nei... Ja, likevel går for sopp på penis. Jeg går også for sopp på penis. Ja. De er ikke så store som man tenker kanskje fort på skogsopp og kantarell. Nei, det er ikke noe... Nei, det er ikke så svart. Kjønnsvorter er vel sopp, er det ikke? Ja, det er kanskje det, ja. De er jo ikke så kjempestore. Nei. Har jeg sett på internett? Jeg har også sett det på internett. Hvorfor søker du på det på internett? Jeg skal sjekke hva kjønnsvorter var, for jeg har hørt så mye om det. Ja. Jeg hørte det through the grapevine. Nei, kjønnsvorte. Pokker, hva er det for egentlig? Jeg sjekker på internett. Det var vel en som hadde det som ba deg sjekke om... Ja, hva er det jeg har stått? En god kamerat. Ja. Ja. Nei, jeg synes det var så mye både i media og... Ja, media hadde flommet over i media. På 1990-tallet var det mye om kjønnsvorte i media. Ja, men jeg husker det, det stemmer det. Det var veldig mye kjønnsvorte. Det er mulig at lytteren ikke husker det, men jeg har veldig god kommelse på sånt. Ja, det er nesten så gammel referanse at man ikke burde ta det for lytteren. Nesten. Man ikke skjønner det. Jeg går for sopp, jeg. Ja, da er det tre på sopp. Tre på sopp, ja. Hvem vil dere helst spise, en kilo pepperkakerdeig eller en kilo sjokoladeglasur? Enkelt og greit dilemma. Vær så god. Ja, der skulle du kanskje tro at sjokoladeglasur var en selvfølge her. Hvorfor det? Nei, fordi det er sjokolade som en i forhold til deg. Men la meg få snakke ut her nå. Men pepperkakerdeig, for de av dere som ikke har smakt det, men det har jo de fleste smakt, det er jo en veldig, veldig, veldig god deig. Ja, så... Nei, ja, det er en veldig god deg. Du mener jo også at sandwiches har pepperkakedeig utenpå. Det er så feil, og det fikk du riktig for her i en stavmikser. Jeg sa ikke, det var pepperkakedeig. Jeg sa at det minnet om pepperkake. Det minnet om det. Ja, det minnet om det. Så du går for? Jeg tror jeg går for sjokoladeglasur. Pepperkakedeig. Ja, jeg også. To på deg og en på glasur. Vi snakker om en kilo her da. Ja, det er ganske mye. Men du kan jo spede ut over en uke da.
Eller kunne du ikke det? Nei. Du vet jo at lytterne blir klingerne når du gjør det grann der. Jeg tror at kroppen lettere vil fordøye den sjokoladeglasuren enn den pepperkakedeien. Ja, det er meget mulig. Kan jeg ta et dilemma til? Det er fra Kak Bak. Hva for noe? Kak Bak. Hei, Kak Bak. Det er vel så spill på analsex da, så jeg lurer det inn i programmet. Jeg orker ikke mer. Det. Hva vil du helst ha? Ikke. Kom igjen, Tore. Hva vil du helst ha? En tynn, men sur kjæreste, eller en tjukk og blid en? Jeg går for tjukk og blid. Jeg helt sikker på tjukk og blid kjæreste. Er koselig. Alt i smil og hans glinsende bollekinn. Hei, hei! Det høres bare hyggelig ut. Jeg kan ikke skjønne hvorfor man skal ha en tynn og sur kjæreste. Nei, jeg går for tjukk og blid. Jeg går for tjukk og blid. Tre på tjukk og blid. Fantastisk for en sympatisk gjeng. Men, ja. Vi er koselige gjeng her. Vi velger liksom det gode framfor det onde. For sur og tynn, det er liksom alltid det onde i filmer og tegnefilmer og sånt. Du hører på radioresepsjonen. Spesial på P3. Mot normal. Klart. Jeg er helt lik henne. Jeg blir trist som faen. Det god, det ding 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 Radioresepsjons parodispalte. Ja, det ikke så ofte vi har gjester her i radioresepsjonen, men i dag har vi vært så heldige å få besøk av Tjave. Hjertelig velkommen. Ja, det kult, det jo det. Jeg gipper på det. Det er kult for meg. Jeg kan være gjest her. Jeg tenker Bjørn. Ja, hører du noen gang på radioresepsjonen? Nei, jeg er opptatt av å gjøre det. Jeg er på get-reklame. Det er masse ting jeg må gjøre. Jeg vil få allmannseie. Vi ser deg overalt, og det siste jeg har lest om deg er at du skal ha program på TV2. Hva slags program er det? Skal jeg ha program på TV? Jeg vet ikke. I hvert fall om vi skal danse, og da har jeg program på Voice TV. Det er ganske... Det er hiphop, ikke sant? Og Josef, ikke sant? Jeg har ikke bakleks, ikke sant? Nei, han er like populær som meg, ikke sant? Og Madcon har blitt allmannseie. Det er bra for hiphop i Norge. Ja, så du synes at det er bra for hiphopen i Norge? Ja. Hvordan har det vært i tiden etter Skal vi danse-finalen som du vant? Jeg er mediepress, ikke sant? Jeg er bare svartingen, ikke sant? Jeg er bare svartingen i gata, liksom. Og så plutselig er jo alle skal ha en bit av meg, ikke sant? Det er bare, hallo, hva er det som skjer, liksom? Men det er fett, ikke sant? Det er kul for platen vår, og Madcon og Madcon Spirits betyr det, da. Så det er fett, da, for meg og Josef, liksom. Ja, Josef får en del av spennende, så det er kult. Du har en veldig selvironi på dette med å være svart. Det er kult, da. Det er ekstremt selvironi, ikke sant? Det er kult å være... Sånn, det er en av få svartingen i hiphop-Norge, ikke sant? Det er kult, det er rett. Føler du deg som en talsmann for integrering her i landet? Jeg får aldri få sette på meg sånn her, at jeg får sånn her, jeg skal liksom være liksom alles neg, liksom. Jeg er bare sånn jeg er, ikke sant, hele tiden. Jeg kan ikke forandre meg, liksom. Jeg er fortsatt samme fyren. Jeg er samme fyren, ikke sant, selv om jeg har bra kropp, liksom, så er jeg samme fyren. Du har en ekstremt bra kropp, og jeg må spørre deg, hvordan klarer du å holde deg i så god form? Det er bare hiphop, ikke sant, det er hiphop å ha bra kropp og røyker en spliff og bare chiller og bare pumper hjernen. Ja, for du røyker narkotika. Nei, det er ikke folkelig, ikke sant? Men det er, jeg gjør det. Men det hører med. Jeg hører med til hiphop-sjanger. Ja, jeg gjør det. Jeg vil gett reklame. Jeg er 40 000, jeg er rett inn i lomma. 40 000 er det du fikk? Ja, jeg må skatte da. Skatt på toppen, tror jeg. Har du en siste appell? Stay free, stay sharp. Det er siste appellen min her fra Tjave. Tjave til jeg bakvar. Kjempebra, Tjave. Tusen takk for at du ville komme. Takk for at du... Ja. Dette var rørende imponerende, altså. Ja, var det? Ja, jeg må understreke altså at Tjave, det der med at jeg sier svarting og sånt, det er sånn som han sier om seg selv. Jeg tror alle skjønte det. Jeg ville aldri sagt det. Nei, jeg synes at det fungerte bedre da du hadde reklame for fremtiden tidligere i sendingen. Okay. For da slapp du deg litt mer løs, nå ble du litt anspent, og kanskje var du litt nervøs også. Jeg var nok litt nervøs, ja. Den blir veldig litt udynamisk, synes jeg. Det blir liksom mye av det samme om og om igjen. Og så, selv om teksten og ting du sa var morsomt, synes jeg kanskje at formen på det ble litt grann traust etter hvert. Men vi skal også her ta selvkritikk som intervjuere her. Vi tar ikke selvkritikk som intervjuere. Hva skulle du si hvis du skulle sagt det? Nei, det er jo ikke sikkert at du fikk de beste spørsmålene i verden, men det var noen av de beste spørsmålene i verden. Men som improvisasjonskunstner, som vi alle er her i radioresepsjonen, i tillegg da til at vi har et skrevet manus ofte, er jo det at jeg skal kunne ta de utfordringene, og jeg skal kunne, du kan bare si ostepopp, så skal jeg klare å lage morsomme ting ut av det. Mm. Det klarte jeg kanskje ikke nå. Men, til en viss grad vil jeg si da. Ja, ok. Jeg gir deg en terningkast 4 på denne. Ja, men det synes jeg skal være fornøyd med. Ja, du selger ikke plater på det, altså.
Jeg, altså Chavi gjør det. En siste utfordring. Ostepopp. Ja, ostepopp, det er digg det. Det er du, Chavi, ja. Du får hiphop, ikke sant? Ja, ikke sant? Du får fem på terningen av meg. Ostepopp, hiphop. Ja, ikke sant? Fem på terningen. Ja. Takk for det. Da synes jeg den spalten ferdig. Det helt klart. Du hører på radioresepsjonen. Spesial på P3. Ja da! Oh lord! Oh yeah! Jeg tar en, går rett på en e-post-liner, holdt jeg på å si. En e-post inneholdende en one-liner til spalten. Det fra Bård, a.k.a. B-Man. Hei, Bård. Hitler, Pol Pot og Bin Laden brukte alle den samme trans... Ja, den samme garderobe... Hvor er det trans, så begynner med trans? Transamerikanske. Ja vel? Ja, jeg sier det. Jeg vet ikke helt hva det er, men... Uklare liner. Ja, jeg sier Hitler, Pol Pot og Bin Laden brukte alle den samme transamerikanske garderobeleverandøren. Ja. Hva het de? Er det TP dette, eller? Det er ikke TP. TP-liner, tenker du på? Jævelskap! Jævelskap! Ja, det var godt sagt. Ja. Jeg har lyst til å ta en fra en av de mest trofaste leverandørene av one-linere til radioresepsjonen noensinne. Ja. Nemlig Erik Andreasens one-linerfabrikk i Vennesla. Han leverer alltid, han! Ja! Det var rart at jeg skrek der. Det var rart. Hvor er det enklest å få kjøpt seg en båtplass, spør enklest. Erik. Enklest, ja. Jeg har ikke peiling. I København. Ja. Ikke sant, det sånn spørsmål. København. Ja, kan man risikere at man må kjøpe hele havna, da? Ja, nei. Ikke bare en enkel båtplass. Oh, lord. Jeg kan ta en egg fra Odd Ivan. Hei, Odd Ivan. Han er Tyr. Hei, Tyr. Hvilken popartist klarer seg best om vinteren? Jeg vet ikke. Jo, Katie med lua. Ja. Katie med lua-vitser har vi vært litt negative til tidligere, og vi har satt ned foten på mange av de. Det er mange som prøver seg med Katie med lua, fordi hun heter med lua, det er gøy, og alt med lue kan man tulle da med Katie med lua med. Kommer du til å sette foten ned på denne? Ja, kan jeg egentlig godt gjøre med en gang. Okay. Men kjempebra, kjempebra sendt inn da. Ja, tydeligvis ikke. Jeg har lyst til å ta en fra Mikromidas, jeg som er kreps. Hei, Mikromidas. Denne her, mulen er litt på kanten, men jeg synes det er et så godt ordspill at jeg kan ikke la være. Og det er jo tross alt lenge siden krigen og så videre. Hva kalte Hitler gitaren sin? Eva, tipper jeg. Nei. Ja, det er et godt forslag. Nei. Fender Holocauster. oi. Ja, men det skal gå an å spøke. Det skal, det er mange som har gjort det før oss. Ja. Og jeg vet jo at jødene har ekstrem selvironi på det greiene der. Hvorfor så mange år etter da? Hvilken knapp trykte han på når han var ferdig med å spille? Hitler altså? Ja. Auschwitzen. Nei. Auschwitzen. Ja, Switchen da. Ja. Fantastisk. Ja, den var kul. Og gøy, da. Ja, det synes jeg. Jeg kan ta en fra Tore. Den er nok spesielt beregnet på at jeg skal ta den med litt lokal dialekt og sånn. Hvilken fugl kan ikke stå stille? Det er ikke hekkespetten igjen, eller? Det var Jøn. Ja, det var Jøn, ja. Nei, det var Måkå. Underfundig. Jeg har lyst til å ta en til fra Robin, som jeg tok i stam. Hei, Rob. Ikke den samme, men en annen han har sendt inn. Og det er, hvor kommer alle de kjekke guttene fra? Åja, det vet jeg. Ikke si det? Nei. Ja. Jeg skal si det. Ja, det er gøy det. Kjekk, ja! Oh, lord. Ja, det er så gøy. Ja. Jeg har lyst til å ta, denne er mulig, vi har hatt varianter av denne tidligere, men har dere hørt siste nytt om Belcanto? Er det noe nytt om Belcanto? Ja, Anneli Drekker. Nei, ja, det er jo egentlig en Morten Harket-vits, for å si det på den måten. Ja, det er det. Ja. Men det er til glede for nye lyttere, og samtidig så har jeg faktisk hørt at hun har begynt på tyngre stoffer også. Er hun det? Ja, du, nå må du gi deg hun hadde ryddet opp, ja, i livet sitt? Nei, da. Ja. Nei, men hun var... Hun kunne fått barn og... Ja, men ikke hadde en LSD-greie på tidlig 90-tall, og så... Dette er ikke sant. Nå tuller du bare. Jeg antar. Jeg analyserer Medienorge, det må være lov. Altså, Medienorge gjør ikke annet enn å anta hver eneste dag. Nei, de anta hver eneste dag. Jeg kan ta en som jeg tror du kommer til å like, Steinar. Hvem er mest synlig i mørket? Hvem, altså, alle i hele verden? Ja, alle i hele verden, ja. En som har bodd i nærheten av Tjernobyl? Nei, det tror jeg ikke han har. Nei. Refleksnes. Den er fin. Pelto Kenneth var det som hadde sendt inn. Jeg har lyst til å ta en her som jeg synes er kanskje, jeg personlig synes er dagens beste one-liner. Den er fra Heidi, hun er kreps og er fra Oslo. Hei, Heidi. Og hun skriver, hei. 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 Hva får du hvis du deler en firfisle i to? Her er det lure greier. Ja, det er litt lure greier. Hva får du altså hvis du deler en firfisle i to? Jeg aner ikke. To totosler. Du hører på radioresepsjonen. Spesial på P3.
Dette.